Her får du 28 spørsmål og svar fra norskprøven om barndom. Bli med og lær norsk sammen med Nick i Norge. Kos deg med videoen. Hva må vi lære barna våre, og hvorfor er det viktig? Vi må lære barna våre gode verdier, som respekt, ærlighet og ansvar. Det er viktig at de lærer å samarbeide og ta hensyn til andre. Barna bør også forstå betydningen av likestilling og inkludering. I Norge er det viktig å lære demokratiske prinsipper og rettferdighet. Når barn lærer dette, vokser de opp til å bli trygge og ansvarlige voksne. De blir bedre til å ta egne valg og bidra til samfunnet. Vi må også lære dem å ta vare på naturen og miljøet. Alt dette gjør at barna får en god framtid og et bedre liv. Hva pleier barn og ungdommer å gjøre på fritida i hjemlandet ditt? I hjemlandet mitt pleier barn og ungdommer å gjøre mange forskjellige ting på fritida. Mange liker å være sammen med venner, spille fotball eller andre sporter. Noen går på musikkskole eller danser. Det er også populært å spille dataspill og se på filmer eller serier. På skolen har de ofte fritidsaktiviteter etter skoletid. Mange ungdommer bruker også tid på sosiale medier. Noen hjelper til hjemme eller passer småsøsken. I helgene drar mange familier på besøk til hverandre. Det er vanlig å være ute når været er fint. Fritiden brukes både til å slappe av og ha det gøy. Hvor viktig er det at barn går i barnehage, og hvorfor? Det er ganske viktig at barn går i barnehage. Der lærer de å være sammen med andre barn og dele. De blir vant til rutiner og regler. Det hjelper dem å utvikle språk og sosiale ferdigheter. Barnehagen forbereder dem også til skolen. Barn lærer gjennom lek og aktiviteter. De får støtte fra voksne som kan pedagogikk. For foreldre gjør barnehagen det lettere å jobbe. Det gir trygghet å vite at barna er i et godt miljø. Derfor er barnehage viktig både for barna og familien. Bør barn få lov til å bruke sosiale medier, eller bør det være aldersgrense? Jeg synes det bør være en aldersgrense for sosiale medier. Barn er ikke alltid modne nok til å forstå alt de ser på nettet. De kan lett bli påvirket av negative ting eller mobbing. Sosiale medier kan også ta mye tid fra lek og skole. Samtidig kan det være positivt hvis det brukes riktig. Foreldre bør følge med og snakke med barna om hva de gjør på nettet. Kanskje det passer best at barn får bruke sosiale medier fra 13 år. Da forstår de mer og kan bruke det på en tryggere måte. Det viktigste er at barna er trygge og har støtte fra voksne. Bør barn få lov til å bruke mobiltelefon i skolen, eller bør det være forbudt? Jeg mener at det bør være forbudt å bruke mobiltelefon i skolen. Mobilen kan forstyrre undervisningen og gjøre det vanskelig å konsentrere seg. Mange elever blir opptatt av spill eller sosiale medier i stedet for å lære. Det kan også føre til mobbing, eller at noen føler seg utenfor. På skolen bør barna fokusere på læring og være sammen med andre ansikt til ansikt. Hvis det er nødvendig, kan læreren bruke mobil i undervisningen på en kontrollert måte. Noen skoler har regler der mobilen skal ligge i sekken eller en mobilkasse. Det fungerer bra. Etter skoletid kan barna bruke mobilen som de vil. Derfor er det best med mobilforbud i skoletida. Hvem har ansvaret for barns bruk av datamaskin og mobiltelefon? Bør foreldrene ha full kontroll, eller bør barna få mer frihet? Foreldre har hovedansvaret for barns bruk av datamaskin og mobiltelefon. Det er viktig at de lærer barna å bruke teknologi på en trygg og ansvarlig måte. Foreldre bør ha en viss kontroll, spesielt når barna er små, for å beskytte dem mot farer på internett. Samtidig er det viktig å gi barna gradvis mer frihet, etter hvert som de blir eldre og mer modne. Åpen kommunikasjon mellom foreldre og barn er nøkkelen. Barn bør føle at de kan snakke med foreldrene hvis noe skjer på nettet. Det handler ikke om full kontroll, men om å finne en god balanse mellom trygghet og tillit. Hvordan kan barn bidra hjemme? Hvilke oppgaver bør de hjelpe med? Barn kan bidra hjemme på mange måter. De kan hjelpe til med å rydde rommet sitt, dekke bordet og ta ut søpla. Små barn kan også legge klær i vaskemaskinen eller mate kjæledyr. Eldre barn kan lage enkel mat eller vaske opp. Det er viktig at barn lærer ansvar og samarbeid. Oppgaver
bør tilpasses barnets alder og evner. Når barn hjelper til hjemme, føler de seg nyttige og blir mer selvstendige. Det kan også styrke forholdet i familien. Å gjøre husarbeid sammen kan være både lærerikt og hyggelig. Hva kan voksne og barn lære av hverandre, og hvorfor er det viktig? Voksne og barn kan lære mye av hverandre. Barn kan lære regler, ansvar og hvordan man tar gode valg fra voksne. Voksne kan lære å være mer åpne, nysgjerrige og kreative fra barn. Det er viktig fordi det skaper bedre forståelse mellom generasjoner. Når vi lærer av hverandre, bygger vi sterke relasjoner og tillit. Barn føler seg sett og hørt, og voksne får et nytt perspektiv. Dette kan også styrke samholdet i familien og i samfunnet. Gjensidig læring gjør oss alle klokere og mer empatiske. Bør barn få mest mulig frihet, eller bør foreldrene sette strenge grenser? Barn bør ha frihet, men med klare grenser. Frihet hjelper barn å utvikle selvstendighet og lære å ta egne valg. Samtidig trenger de grenser for å føle seg trygge og forstå hva som er rett og galt. Foreldre bør være tydelige, men også lytte til barna. For strenge regler kan gjøre barna redde eller opprørske. For mye frihet kan føre til usikkerhet. En god balanse mellom frihet og grenser er viktig. Da lærer barn ansvar, men får også støtte når de trenger det. Bør barn ha mobiltelefon? I så fall fra hvilken alder? Ja, barn kan ha mobiltelefon, men det bør skje i riktig alder. Mange får sin første mobil når de begynner på skolen, rundt 8–10 år. Det kan være bra for kontakt med foreldre og trygghet. Samtidig er det viktig at barna lærer å bruke mobilen på en ansvarlig måte. Foreldrene bør sette regler for skjermtid og bruk av sosiale medier. For tidlig bruk kan føre til avhengighet eller dårlig konsentrasjon. Derfor bør foreldrene vurdere barnets modenhet før de kjøper mobil. Mobiltelefon kan være nyttig, men det må brukes med fornuft. Bør foreldrene bestemme alt i familien, eller er det viktig at barna får si sin mening? Det er viktig at foreldrene tar ansvar og setter grenser, men barna bør også få si sin mening. Når barn blir hørt, føler de seg respektert og trygge. Det hjelper dem å utvikle selvtillit og lære å ta egne valg. Foreldrene har mer erfaring, men barna har også gode tanker og følelser. I en familie bør man snakke sammen og finne løsninger sammen. Det gir bedre samarbeid og forståelse. Barn lærer også ansvar når de får være med og bestemme litt. En god balanse mellom foreldrenes ledelse og barnas medvirkning er viktig. Er barn i dag for lite aktive? Mange barn i dag er for lite aktive. De sitter mye foran skjermer, som mobil, nettbrett og TV. Det kan føre til dårlig helse og mindre energi. Barn trenger å leke ute og bevege seg hver dag. Fysisk aktivitet er viktig for kroppen og hjernen. Det hjelper også mot stress og gjør barna gladere. Skoler og foreldre bør oppmuntre til mer lek og sport. Å være aktiv sammen med andre gir også bedre sosialt liv. Derfor er det viktig å finne en balanse mellom skjermtid og fysisk aktivitet. Er det best for barn å være i barnehage eller hjemme når de er små? Det finnes ulike meninger om dette, men mange mener at barnehage er bra for barn. I barnehagen lærer barna å være sammen med andre, dele og samarbeide. De får også faste rutiner og mulighet til å utvikle språk og sosiale ferdigheter. For noen barn kan det være bedre å være hjemme, for eksempel hvis de trenger ekstra ro og trygghet. Det viktigste er at barna får omsorg, trygghet og god oppfølging, enten hjemme eller i barnehagen. Mange foreldre velger barnehage fordi de må jobbe. Barnehagen gir også barn mulighet til å lære norsk, spesielt viktig for barn med annet morsmål. Er det bra for barn å ha venner fra ulike land og kulturer? Det er veldig bra for barn å ha venner fra ulike land og kulturer. De lærer å respektere forskjeller og bli mer åpne og tolerante. Barn utvikler bedre sosiale ferdigheter og lærer nye språk eller vaner. De kan også forstå verden på en bredere måte. Å ha mangfold blant venner gjør dem mer nysgjerrige og inkluderende. Det gir trygghet i møte med ulike mennesker senere i livet. I tillegg kan det skape sterkere fellesskap og forståelse i samfunnet.
Mangfold er en styrke både for individet og fellesskapet. Er det nødvendig med aldersgrense på filmer og dataspill? Ja, det er nødvendig med aldersgrense på filmer og dataspill. Barn bør beskyttes mot vold, skremmende scener og upassende innhold. Aldersgrenser hjelper foreldre å velge det som passer for barnets modenhet. Det kan forhindre at barn får mareritt eller blir redde. Barn forstår ikke alltid hva som er ekte og hva som er fantasi. Med aldersgrense kan de få en tryggere opplevelse. Det handler også om å lære barn gode verdier. For voksne er det viktig med frihet, men barn trenger grenser. Aldersgrenser er der for å beskytte, ikke for å straffe. Er norsk barneoppdragelse for fri? Norsk barneoppdragelse kan virke fri sammenlignet med mange andre land. Foreldre i Norge legger stor vekt på barns selvstendighet og frihet til å uttrykke seg. Barn får ofte være med på å ta beslutninger, og det er vanlig med lite fysisk straff og streng disiplin. I stedet bruker man dialog og forklaringer. Mange mener dette styrker barnets selvtillit og ansvarsfølelse. Samtidig kan noen synes at grensene er for vide, og at barn får for mye frihet. Det viktigste i norsk barneoppdragelse er likevel trygghet, respekt og å lære barn å tenke selv. Har barnevernet for stor makt? Barnevernet har mye makt, fordi de skal beskytte barn mot omsorgssvikt. Noen mener at de griper inn for ofte, mens andre synes det er nødvendig for barnas sikkerhet. Det er viktig at barnevernet følger loven og vurderer hver sak nøye. Foreldre kan klage hvis de mener barnevernet har gjort feil. Barnevernet samarbeider også med skoler og helsestasjoner. Mange saker handler om hjelp, ikke bare om å ta barn fra foreldrene. Noen ganger kan det være vanskelig for familier med ulik kulturell bakgrunn å forstå barnevernets rolle. Systemet kan alltid bli bedre, men målet er å beskytte barn. Hva er god barneoppdragelse? God barneoppdragelse handler om kjærlighet, grenser og trygghet. Foreldre bør vise omsorg og lytte til barna sine. Det er viktig å sette klare regler, men også forklare hvorfor reglene finnes. Barn trenger støtte for å utvikle selvtillit og respekt for andre. Ros er like viktig som korrigering. Man bør være tålmodig og konsekvent. Det er også viktig å bruke tid sammen som familie. Barn lærer mye av hva foreldrene gjør, ikke bare hva de sier. God oppdragelse gir barn en trygg start i livet. Hva er viktig for en god barndom? En god barndom handler om trygghet, kjærlighet og omsorg. Barn trenger foreldre eller voksne som bryr seg og gir støtte. Det er viktig å ha venner og tid til lek. Barn bør få mulighet til å utvikle seg i sitt eget tempo. Gode opplevelser og positive minner er viktige. Trygge rammer og rutiner gir barn stabilitet. Det er også viktig med god helse, mat og søvn. Å bli sett og hørt gir barn selvtillit. En god barndom legger grunnlaget for et godt liv. Hva kan foreldre gjøre for å aktivisere barna sine? Foreldre kan gjøre mange ting for å aktivisere barna sine. De kan leke sammen ute eller inne. Gå tur i naturen er både sunt og gøy. Foreldre kan lese bøker for barna eller tegne sammen. Det er også fint å lage mat sammen på kjøkkenet. Sport og hobbyer som fotball, sykling eller svømming er bra for barn. Å besøke bibliotek, museum eller lekeplass gir nye opplevelser. Det viktigste er å bruke tid sammen og vise interesse. Aktivitet styrker både kropp, sinn og forholdet mellom barn og foreldre. Hva mener du om tidlig barnehagestart? Jeg mener at tidlig barnehagestart kan være bra for mange barn. De får mulighet til å leke og lære sammen med andre. Barnehagen gir rutiner og trygghet i hverdagen. Barn utvikler språk og sosiale ferdigheter tidlig. For noen barn kan det være litt tidlig å starte når de er 1 år. Det er viktig at barnet er klart for det, og at barnehagen har trygge voksne. Foreldre kjenner barnet sitt best og bør få velge selv. Noen familier ønsker å være hjemme lenger, og det bør også være greit. Det viktigste er at barnet har det bra og føler seg trygg.
Hva syns du om at mange barn i Norge får ukepenger? Jeg syns det er positivt at mange barn i Norge får ukepenger. Det gir dem mulighet til å lære om penger og ansvar. Barn kan lære å spare og planlegge hva de vil bruke pengene på. Det er en god måte å forstå verdi og økonomi på. Ukepenger bør tilpasses barnets alder og behov. Foreldre kan bruke det som en del av oppdragelsen. Det er viktig å snakke med barna om hva pengene kan brukes til. Ukepenger gir også barn litt frihet og selvstendighet. Det kan være en fin forberedelse til voksenlivet. Hvilke verdier bør foreldre lære barna sine? Foreldre bør lære barna sine viktige verdier, som ærlighet, respekt og ansvar. Det er viktig at barn lærer å vise omsorg for andre og å dele med hverandre. Tålmodighet og evnen til å samarbeide er også gode verdier. Barn bør også lære å være takknemlige og vise høflighet. Respekt for forskjeller og inkludering er viktig i et mangfoldig samfunn. Foreldre bør lære barna å stå opp for det som er rett, og å være modige. Gode verdier gir barna et sterkt grunnlag for livet. Hvordan bør foreldre sette grenser for barna sine? Foreldre bør sette klare og tydelige grenser for barna sine. Det gir trygghet og forutsigbarhet. Det er viktig å forklare hvorfor grensene finnes, så barna forstår. Grenser bør være rettferdige og tilpasset barnets alder. Foreldre bør være konsekvente, men også lytte til barnet. God kommunikasjon er nøkkelen. Barn trenger kjærlighet og støtte, samtidig som de lærer hva som er lov og ikke lov. Å sette grenser handler ikke om straff, men om veiledning. Dette hjelper barna å utvikle seg på en sunn måte. Hvordan kan man lære barn nettvett? Man kan lære barn nettvett ved å snakke åpent med dem om hva som er trygt og ikke trygt på internett. Foreldre bør være gode forbilder og vise ansvarlig nettbruk. Det er viktig å sette klare regler for hvor lenge og hva barna får gjøre på nettet. Man kan også bruke foreldrekontroll og følge med på hva barna gjør. Å lære barna å ikke dele personlig informasjon er viktig. De bør vite at de aldri skal møte noen de har blitt kjent med på nettet, uten en voksen. Snakk med barna om mobbing på nett, og hva de skal gjøre hvis det skjer. Lær dem å være kritiske til det de ser og leser på nettet. Å ha god kommunikasjon og tillit mellom barn og foreldre er nøkkelen. Hvordan kan man unngå at barn sitter for mye? For å unngå at barn sitter for mye, bør man legge til rette for mer fysisk aktivitet i hverdagen. Foreldre kan oppmuntre barna til å leke ute og delta i sport. Skolen bør også tilby aktive pauser og gymtimer. Det er lurt å begrense skjermtid og heller finne på aktiviteter sammen som familie. Man kan gå turer, sykle eller spille ballspill. Barn bør bevege seg minst 1 time hver dag. Aktivitet er viktig for både fysisk og mental helse. Ved å gjøre bevegelse gøy, er det lettere å få barna med. Hvordan tror du barn påvirkes av dataspill? Jeg tror dataspill kan påvirke barn både positivt og negativt. På den positive siden kan barn lære språk, samarbeid og problemløsning. Noen spill kan også være kreative og lærerike. På den negative siden kan for mye spilling føre til lite fysisk aktivitet og dårlig søvn. Barn kan også bli avhengige eller få dårligere konsentrasjon. Voldelige spill kan påvirke oppførselen deres. Det er viktig at foreldre følger med på hva barna spiller. Det er også lurt å sette grenser for spilletid. Med balanse så kan dataspill være en del av en sunn hverdag. Kan barn lære det de skal gjennom lek? Ja, barn kan lære mye gjennom lek. Lek hjelper barn å utvikle språk, sosiale ferdigheter og kreativitet. Når barn leker, bruker de fantasien og løser problemer. De lærer også å samarbeide og dele med andre. Gjennom rollelek forstår de mer om verden rundt seg. I barnehagen bruker man ofte lek for å lære tall, bokstaver og regler. Lek gjør læring gøy og naturlig. Barn lærer best når de er motiverte og trygge. Derfor er lek en viktig del av barns utvikling.